Første gangen jeg var her som guide, begynte jeg å gråte. Det ble for nært for meg. Og så måtte jeg tilbake, og så brukte jeg lang tid på å vende meg til å være her med det. Nå har jeg den akademiske distansen, det har gått så mye tid, jeg har gjort så mange andre ting. Men jeg har jobbet her, og nå skal jeg spørre meg om jeg føler skyld. For jeg har vært med på denne masseproduseringen. Jeg føler ikke skyld. Jeg gjorde ikke noe som var ulovlig eller galt. Det er rart at det var ikke rammebetingelser til å se enkelte individer. Altså, jeg kom hit som sommervikar den sommeren jeg fylte 18 år, og ble her den sommeren og hadde egentlig ingen planer. Så når høsten kom, i høsten 1972, fikk jeg fast jobb her og ble her et helt år. Så jeg jobbet her et helt kalenderår. Og i den tiden så var det helt fulle betjeningsboliger, altså det vi kalte for søsterhjem. Vi har sikkert flere hundre ungdommer som bodde på disse betjeningsboligene på søsterhjemmet, og som jobbet her, og institusjonen var helt avhengig av disse unge folkene som kom hit. Men med det var jo også kompetansenivået veldig lavt. Vi var ufaglærte assistenter. Men det jeg husker, og det jeg mener etter det, er at de fleste var skikkelige folk som gjorde så godt de kunne innenfor de rammen som en hadde. Der du står, du ville ha stått midt i kjøleskapet, hvis du var i 1970, så ville du ha stått inne i kjøleskapet, der står kjøleskapet. Fra kjøkkenet det kom en ferdig oppskjerte brødskive. I 1970 spør en sikkert ikke hva de vil ha på brødskiva. Det er de fire brødskivene en får uten preferanse på hva en vil ha. Hvis jeg spurte dere, jeg er bra sikker på at dere hadde mening om hva dere vil ha til på frokostbrødskive, ikke sant? Det er nødvendig for kommende vernepleiere å ha kunnskap om hvordan historien var, og hvordan den gjorde tidligere, slik at vi kan unngå å gå i de samme fell og gjøre de samme feilene som vi har gjort tidligere. Så skal en forstå vernepleieryrket, må en skjønne hvordan disse store institusjonene fungerte. Soverommene ligger mot ytterveggene, og det store vinduet i soverommene ut. Men det er også store vinduer fra soverommene inn til stua. Det er vinduer både i veggen og i døra. Men det rareste som dere aldri har sett før, det er også store vinduer fra stua inn til badet. Å bruke fotrem i 1970 er ganske omberedt. Slik fotrem rundt ankelen, festet til senga. I de jernsengene som er der inne. Stekker hendene her, blir festet på ryggen. Og armene er inne i denne pølsa her. Og det finnes ulike måter å knytte de armene på. Enten å knytte de sånn, eller ned, eller knytte armene så de kommer i mellom skvettet. Men vi tenker det er også nødvendig for nye vernepleiere å se disse store avdelingene. Og vite hva er det som kjennetegner en avdeling. Fordi at vi ser at mange kommuner nå bygger opp så store enheter at det minner mer og mer om de institusjonene som jeg skulle avvikle. Ja, jeg synes det var litt spesielt å komme hit og se hvordan det ble drevet her. Mm. Vi fikk jo et kompendium hvor vi skulle lese litt i forveien. Ja. Og det å kunne se de her romene på nært hold. Etter vi har lest om det liksom, og så se først hva som har skjedd her, og at det her de har suttet. Mm. Og sånn er veldig spesielt. Når vernepleierutdanningen startet i Harstad, så hadde det sin klare bakgrunn med at det var en sentralinstitusjon for utviklingshemmede i Kvæfjord. Lenge ønsket jeg å starte vernepleierutdanning her i Kvæfjord, for det var tradisjon på at det var sentralinstitusjonene som fikk vernepleierutdanning. Men det var kommet nå så langt inn på 80-tallet, og en ville avvikle sentralinstitusjoner, derfor så ble det lagt i Harstad. Men det var den første høyere utdanningen som en hadde i Harstad, var vernepleierutdanningen. Og det er helt naturlig at vi tar våre studenter med tilbake til det som er røtten, og sier hvordan var institusjonsdriften. Hvorfor bygde en opp så store institusjoner? Hva var motivet og den faglige begrunnelsen for det? Hvordan var det institusjonslivet, hvordan var hverdagen her? Og ikke minst, hva var begrunnelsen for å avvikle det?